sånn sitt tull med hjulbelte 10 personer. Og hun som da har med seg et hjulbelte-time, det er Eva Kirkebøtt Ragde, som er 2 dam og instruktør fra Norge. Ja. Ja. 정지투 준비. Man kan oversette med himmel og jord i mønster om man vil. Sånn betyr altså himmel og jord. Gåstilling og støt, visseringer og lav blokkering. Midt inni her så vil den skifte over til en henstilling som jeg gjør nå. Og skifte den mellom gåstilling og henstilling. 90 og ekstra akkurat. 조수씨. Oi. Vi skal nå raskt få se en grunnteknikk med de her såkalte viderekommende nybegynnere, som vi kaller det. Den går jo veldig vakkert, så det synes man har 30 støl. Men vi skal få se noe som heter for firevending. Og det er altså en teknikk igjen som dekker 360 grader, men den er fundamental. Den er stilistisk, altså arrangert form. Så den går med lange stillinger, lang teknikk, og vi skal få se noe som vi kaller for firevending med støt nummer 1. Det heter for Satyutsirgi Hana, det er jo noe som interesserer dere, men nå altså dekker vi 360 graders vinkel mot et innbilt motstander. Og vi skal gå med firevending blokk nummer 1. Samme veien. Og vi går bakover når vi blokkerer, fordi at i prinsippet så vil man anta at skal man blokkere noen gang, så vil man også gjøre det bakover, mens man skal angripe, så vil man gjøre det forover. Og vi skal til slutt få titte på et mønster som er litt interessant historisk, fordi at det er oppkalt etter grunnleggeren av Korea. Han Muntun har 21 versjoner. Alle slike mønster har et diagram som er fastlagt av grunnleggeren. Dette ser ut som en sånn helikopterbå, en omvendt H-form. Nivåens blokkering, støt, lav blokkering, 3 støt forover, en tvilling blokk oppover, går etter at et bestemt diagram, et bestemt mønster, en bestemt rytme, nivåslag, og man markerer med å si tangen. Kom an.